Så du ganger Grieghallen i Bergen med 520, så et svært studio, og det er film til kanskje 1,5-6 milliard. Den skal ikke floppe på kino, altså. Det å prøve å feile, det handler veldig mye om. Hei, og velkommen til dagens episode av Den norske filmindustri med Rocket Films. I dagens episode har vi med oss regissør Pål Øye, som blant annet har regissert Villmark 1 og 2, Skjult, Astrup Flammen over Jølster og Tunnelen. Velkommen. Takk for det. Vi hopper rett inn, og så lurer jeg på, når var det du skjønte at det var film du hadde lyst til å holde på med? Jeg drev i flere år og spilte tromme, var musiker og reiste profesjonelt rundt og studerte faktisk også litt musikk i USA. Sånn at jeg kom inn to veier til filmbransjen, eller inn i filmen. Det var en gjennom min fars interesse for fotografi, altså slides og lysbilder som vi så i kjelleren. Han var en veldig god fotograf. Og så hadde jeg noen kunstmalere rundt meg som inspirerte meg naturligvis. Samtidig så var jeg veldig opptatt av musikk, og som vi vet så har jo film og det henger jo sammen med rytme og musikalitet og sånne ting. Så jeg hadde egentlig et veldig sånn vanlig forhold til film. Vi hadde kino på stranda der jeg kommer fra, men det var liksom først når jeg kom inn i musikkmiljøet, og når det her musikkvideoproduksjonen begynner å komme, så reiste vi mye rundt med artister som var på TV, og det var laget video og sånne ting, og da synes jo det var spennende, og da begynner jeg å tenke liksom en kombinasjon, og reiste til Bergen for å komme inn i studentmiljøet her, og begynte å studere, og i 1987, så langt tilbake, så begynte jeg å lage min første video, musikkvideo, med det som senere ble Mona Lisa Overdrive, et veldig bra Bergens band. Og da kastet jeg trommestikken og sa, nei, nå skal jeg satse på film, og det har jeg gjort i snart 30 år da. Over 30 år. Og nå har jeg begynt å ta opp trommestikkene, men jeg har ikke kastet filmen enda. Så det var i grunn, altså, det var sånn det startet, ikke sant? Altså, en veldig sånn generell interesse for estetikk, musikk, og nysgjerrighet og så videre, men jeg startet ikke opp med liksom å skrive et spillefilmmanus på 90 sider, og altså jeg måtte gå, det var lang, ikke sant, filmklubben i Bergen betydde mye for meg, og jeg gikk der og så filmer, og det var et fantastisk miljø, og jeg er jo sånn som blir spist opp av det, og sugt inn, sånn at det var bare ett alternativ for meg, det var å gå helt 100% inn i det. Som sagt, over 30 år har jeg holdt på med det, sånn at litt mer enn du da har produsert på 30 år. Det er ganske lang tid. Videre fra prosessen med musikkvideoer og Bergen og sånn, hvordan var det du endte opp med å produsere, eller å lage Villmark? Jeg skal prøve å dra den litt kort. Altså, i Bergen så var det nok sett en medieverksted. Der kunne vi gå kveldene og se film og vise det vi hadde laget. Møtte folk, jeg var med å drifte det, vi hadde gratis utstyr. Det her var mens jeg studerte, ikke sant? Og så fikk jeg jobb da etter hvert i et selskap som heter Viscom, som produserte masse program og dokumentar og alt mulig, små snutter til TV2. Så jeg holdt på der i ganske mange år. Viscom ble kjøpt opp av Nordisk Film, men jeg dyrket jo på samme tid av kortfilmformat, ikke sant? Så til de grader, og Nordisk Film og Viscom produserte også noen av mine kortfilmer den gangen. Mm. I 2000, på et tidspunkt, så bestemte jeg meg for å slutte å si at nå må jeg satse 100% på det jeg har tro på, eller jeg har lyst til. Så da hoppet jeg av TV, eller jeg hoppet ikke av TV-bransjen, men jeg gikk ut og ble freelance, eller jobbet kun for mine egne prosjekt. Mm. Og et av de prosjektene som jeg hadde var noe som senere ble kalt Villmark. Det heter nok ikke det i første omgang. Da hadde jeg blitt kjent med et bra filmmiljø i Bergen. Alligatorfilm eksisterte. Spleis, Jan-Aksel Angeltvedt, som produserte Villmark i sin tid, var på banen. Så jeg produserte kortfilmer, skutt på Super 16,
i det hele tatt ganske ambisiøse små kortfilmer som sant, der du har en relativt stor stab, så vi fikk jo trent, og jeg har jo kanskje gjort en 10-15 kortfilmer. Sånn at når jeg da en dag gikk med et synopsis treatment på cirka 30 sider til produsenten min, så kjente at dette her skulle jeg gjøre uansett om jeg skulle gjøre det for nothing, ikke sant? Altså da tok jeg med meg en gjeng, og så gjorde vi det relativt naivt, da tenkte jeg, men den gangen så var vi, ikke sant, klar for det. Og det var det som da ble Villmark, og jeg husker at jeg var i møte med, jeg la det på pulten, og så sa han at det her skal jeg ta og lese, og så kom jeg tilbake igjen, og så var han litt nølende da, fordi altså det var ikke snakk om at det var en skrekkfilm, eller, altså det var en thriller, et drama, ikke sant? Og så tok jeg, altså vi var jo for så vidt kjommige av vi, men jeg tok manuset, så sa jeg, ok, greit. Og så gikk jeg ned trappa, og så sa jeg på vei ned at dette kommer til å gjøre uansett, sa jeg. Og så når jeg kom helt ned, så gikk døra opp, og så kom han og sa, ja, ok, vent litt, kom tilbake. Dette her er helt banal, dette her er sant, det høres ut som en sånn romantiserende. Ja. Og så gikk jeg opp igjen, og så sa han, ok, greit. Jeg skal ta og sende det her inn til Norsk Filminstitutt, og søke penger med da, filmkonsulentene, og det gjorde han, og det gikk altså så fort fra vi søkte til vi fikk beskjed om at dette her var veldig spennende, og konsulenten ville ta fly over til Bergen og gjorde det, og vi hadde møte, og vi begynte å utvikle, og fra det møtet når jeg leverte det treatmentet, altså ikke har blitt et manus, til vi hadde premiere, så gikk det et år. Ja, noe sånt. Kanskje et og et halvt, maks. Det gikk veldig fort. Ja. Det var jo vidunderlig, ikke sant? Altså, det er jo veldig sjelden du opplever å få et slags grønt lys tidlig i prosessen. Men da gir jo alle hjerne, ikke sant? Du får 100% momentum på alt. Det som preger veldig mye av filmbransjen og kollegaer og i det hele tatt, det er at han sitter og jobber med veldig mange tunge, store prosjekter, som nesten blir noe av, og så må han legge det vekk, og ikke sant? Altså hvis en av ti prosjekt blir noe av, så er det bra. Det er klart du kan tenke deg, det sliter jo på kreftene. Så heldigvis har jeg opplevd innimellom sånne prosjekter, det første som var Villmark, og det siste nå som var Tunnelen, var et prosjekt som var veldig sånn, ikke no brain, altså, men altså det var relativt positivt, og det, altså Tunnelen tok 3 år fra lufta ideen til produsenten til vi hadde premiere, så gikk det 3 år, nøyaktig. Villmark tok i overkant av et år, det gikk jo bare rasende fort. Vi hadde en god timing, og Norsk Filminstitutt hadde gått ut av Norsk, eller Norsk Film hadde blitt Norsk Filminstitutt, så det skulle liksom gønne på, og gjerne med litt sjangerfilm, fordi ja. Det som var litt artig, altså Villmark var som sagt, det her var en tid der ordet sjanger var liksom brukt i litt andre sammenheng, altså, men nå handler jo alt om sjanger og tydelighet og sånn, men den gangen så hadde ikke, det var en thriller, drama, altså det var det jeg hadde lyst til å se, det var det jeg hadde lyst til å lage, ikke sant? Ja. Så etter hvert så kom konsulenten ut, og så sa hun på et eller annet tidspunkt at vet du, Paul, dette her er jo en grøsse, det, ikke sant? Altså, det var noe litt sånn, vel, skal vi nå virkelig selge det for det? Og det gjorde vi, og det tror jeg var smart, for da spisser vi for så vidt litt grann ting her og der. Men som jeg bruker å si, at jeg liker selv horrorfilmer som ikke helt vil være horrorfilmer, hvis du forstår, altså som trekker seg litt unna, og det mener jeg Villmark. Jeg tror at veldig mye av suksessen med den var naturligvis timingen, men også det at vi ikke var hardcore horrorfan, noen av oss, for det har jeg aldri vært faktisk. Jeg bare åpnet opp noen dører for den filmen i Norge da, hevda noen, jeg vet ikke om det er hvor sant det er, om det hadde sikkert kommet alle disse andre filmene rett etterpå, men nå var nå vi der og på ballen da. Men at det var liksom ikke det vi var ute til, sant? Det er jo fint lite blod i den filmen der. Det er jo veldig mye stemning og atmosfæren også. Jeg hadde jobbet veldig mye med mine kortfilmer som jeg setter kjempepris på. Ja. Det tror jeg var en grunn til at den funket så bra.
fordi den hadde, den var ambisiøs på en litt sånn, altså den var litt rufset i stilen, men den var veldig gjennomtenkt og jobba seriøst med, ikke sant? Altså det var, og det var ikke sånn, nå skal vi lage en horrorfilm for å selge billetter og ditt og da. Det var passion, altså, for alle, alles hold. Men tror du dere fikk mer støtte da, fordi det var en horrorfilm, fordi det var en sjangerfilm? Det der tror jeg er litt sammensatt. Jeg tror at Norsk Filminstitutt den gangen, i 2002, begynnelsen av 2002, så var det helt i startgruppa, og det var veldig dårlig med publikumsbesøk på sånne norske, til tider litt, kanskje pretensiøse filmer, jeg vet ikke, det var mye bra, men, og det var mye godt med den tiden der også, men det var liksom, nå må vi tenke litt på publikum, hva er det de liker å gå og se, og skal vi få et større repertoire, så må vi inn i den type film. Men som sagt, det var altså ikke solgt inn som en grøsse, det var solgt inn som en historie, men liksom, når fem stykker drar på teambuilding-tur i skogen, og det går til helvete, så er det klart at det er jo en relativt opplagt sujet, da, kan du si. Ja. Men hvordan var det på set på Villmark? Var dere mange dager på location og filmer? Ja, stort sett alle filmene jeg skyter på location. Veldig, veldig sjeldent jeg skyter i studio. Og Villmark var egentlig en crazy film. Hvis dere får tak i DVD-en, dere var jo sikkert født når, jeg vet ikke hvor gammel dere var i 2003 når det premiere, for det er litt interessant. Nå møter jo masse folk som før var jo det, for 5-6-7 år siden så var jo liksom veldig mange som sa, og jeg vokste opp med den Villmark og den skremte vettet. Men nå merker jeg at veldig mange sånn, som er interessert i film igjen, det er jo for unge til å huske den da. Når han kom. Så jeg håper ikke han er for datert, men der er jo en bakfilm som viser at vi reiste jo, vi gjorde det ekstremt vanskelig for oss selv, og ville kanskje ikke ha gjort det opp igjen i dag. Vi scoutet rundt om, og så hadde vi en kollega som holdt til oppe i Sogndal, oppe i Kaupanger, og han var en fjellets mann og sendte noen bilder nedover. Og en dag jeg kom opp på samme kontoret som jeg var levert manus, så hang det, så hadde kommet et foto av en hytte i en sånn urskog, altså med sånn ordentlig furetre, ikke sånne hurtigvoksende grantre, ugras. Og når jeg så den hytta og de treene, det har jeg hengende på kontoret mitt fortsatt, da sa jeg til produsenten, vi må skyte det, ikke sant? Det som viser at det var jo fra der vi bodde opp til den hytta, så var det 20 minutter å kjøre på livsfarlig skogsvei, altså på en stuprat, og vi måtte gå liksom 5 minutter opp til hytta. Og ikke noe med det, men det vattnet da, som lå i området, det tok jo 40 minutter å kjøre opp, og det tok 20-30 minutter å gå opp til vattnet. Så kan jeg tenke hvor mye tid som går vekk, sant? I stedet for å filme med skuespillere og alt det greiene. Ja. Så måtte vi gå, og folk måtte bære aggregat og kamera og alt. Det var blodslit, men det var jo det som var greiene også, ikke sant? Og vi hadde nattskift, vi jobbet på nettene for å få, vi måtte jo ha mørke, ikke sant? Overgangslys, og vi måtte lysette litt der oppe. Så når vi andre reiste ned slitne for å legge seg, så tok vi siste bilen, og da var det av og til, det skjedde magiske ting i skogen der, og da bare heier vi oss rundt og tok på oss noen kostymer og sprang litt. Altså, forstår du, det var jo et fantastisk lys. Kaldt, og du fikk disen ut på vattnet der. Ja. Det trives jeg veldig godt med, det å være i elementer da, altså det å gjerne bo ute på location og være der og kjenne, og det gir noe spesielt. Og det samme med den siste filmen med tunnelen, sant? Den er jo skutt, heller ikke gjort det enkelt for oss selv, men jeg er veldig opptatt av location og gjør noen brutale valg hvis jeg kan få lov til det av og til, og så sier jeg at dette her er det feiteste location jeg kan tenke meg, og da skyter vi her. Men det kan være at du taper en halv dag opptak på reis og sånne ting, men altså, ja, du må veie disse tingene der opp. Ja. Det er ingen film som har en lik produksjonskode. Alle filmer har sine forskjellige rare måter å bli til på. Ja, men vi merker jo det som publikum, for vi er i gang med et kortfilmsprosjekt som skal være en skrekkfilm, som vi også skal filme på en hytte ute i skogen, da, så vi driver og leter etter location nå. Så vi som publikum til Villmark da, merker jo at den hytta der, det er jo identisk til det vi leter etter da. Det var jo utrolig location som dere hadde fått til.
Ja, det er veldig deilig å kjenne at noe bedre enn her, det her blir det liksom ikke. Og jeg må si, jeg tror hvis jeg hadde, altså all den befaring jeg har hatt i forbindelse med kortfilm og spillefilm, så er det minst 2 år til sammen du har reist rundt, ikke sant, og spottet og prøvd å filme. Det er klart det handler litt om at du har ikke penger å bygge opp, men det er klart, vi snakker jo naturligvis om det, skal vi skyte eksteriørt, og så lager vi et studio inni hytta og bygge opp, men det koster penger også. Da får ikke du frostrøyken når de går inn og ut. Altså og disse gutta der, skuespillerne, var jo slitne når de kom opp. Og det var spooky. Altså, når vi gikk fra bilen opp til hytta for å gå i opptak, så måtte vi legge ut sånne lyskasser, altså tenne fakler, og folk kom med sånne hodelykter og var livskremt, ikke sant? Så det var helt fantastisk. Beinhardt, men veldig gøy da. Så du vil, hvis du kan, så vil du jobbe, filme på location, for hvis det er mulighet for det da. Ja, absolutt. Absolutt. Men i visse sammenhenger så, altså ta type tunnelen, og den er ikke filmet på, altså det er ikke ett studio opptak, ikke sant? Alt er location. Absolutt alt. Ingenting. Nå må jeg tenke noe mens jeg prater. Altså sentralen, det er ingenting som er, det er kaféen, tunnelene selvsagt, og siderommet til tunnelen, det er skutten av, så svømmer, nei, det er ingen, alt er on location, og det er både og i den forstand at du må da leie et hus, du må betale, sånn at du må inn på det huset og skyte bare få scener der, sånn, men det gir mye gratis, men det er også en del problemer rundt det, men og vi snakket jo om, altså det var jo snakket i korridorene om å bygge del av tunnelen, sånn, men Ja, det er veldig interessant, for det var noe vi hadde lyst til å komme inn på, for da jeg så tunnelen i hvert fall, så var jeg bombesikker på at ok, slått det her studio, det var siden det virka så vanskelig å kunne få til på location, da. Men altså, det er jo gjort en del, altså det er jo en del digitale shot, men alle digitale shot har på en måte, tar utgangspunkt i location, da. Jeg synes det der er veldig spennende selv. Hvor mye du kan lure folk, eller hvor mye du kan egentlig lure inn bak en fasade, da, ikke sant? Fordi en ting er studio, men hvis dere hopper til Villmark 2, så er jo den skutt, altså nesten utelukkende 90% av interiøret. 90% av interiøret, kanskje 95, er skutt i Budapest. Altså i andre bygninger og i, ikke sant, interiøret bygninger. Ikke i studio, men i andre bygninger som er bygd opp. Også som, altså virkelig bygd opp. Det er ikke bare sånn at du åpner, låser opp, og så filmer du sånn som det er. Du må jo bygge opp, ikke sant? Du finner et svært rom, og så her kan du ha møte, altså bygg du ditt og datt, ikke sant? Møterom og her og sånn. Så det var en enorm jobb for det. Men jeg tror det var Tarkovsky som, det han reflekterte over, det var hvor ufattelig mye du kjøper når du klipper det inn. Og jeg vet ikke hvor mye studio han brukte, han godeste Andrej Tarkovskij, men det slo meg med denne Haraldstølen, den er jo svær, ikke sant, men den er ikke særlig djup, men den er svær, men det er ufattelig hva vi greide å pumpe inn i den bygningen. Hvis du går på Haraldstølen, så er den imponerende stor, men vi lager jo et univers inni det bygget der som er helt sinnssvakt. Ja. I tunnelen da, hvor mye av alt det kaoset og disse tingene som fløy rundt, røyken ditt og datt, hvor mye var det som var CG, og hvordan var det å jobbe med det på tunnelen? Det var ganske heftig, fordi Ja, jeg det ser var for jo det. store spørsmål for meg selvsagt. Jeg var veldig usikker på, kom vi til å få til røyken? Jeg vil jo, altså du har jo naturligvis angst for at du skal bli avslørt, ikke sant? Så jeg vil jo ha mest mulig av denne her røyken du kan puste i. Du kan puste i røyken, men det er ikke spesielt behagelig, men det er ikke farlig. Den røyken vi brukte, du kunne bruke en annen oljebasert røyk som var litt mer heftig, og så hadde du, vi gikk jo gjennom alle typer muligheter for røyk, ikke sant? Så vi fikk jo til slutt disse her branntestrøyk, altså Vegvesen sine egne røykmaskiner, og så det bruker jeg sånn testsamling. Men jeg forsto jo det at sannsynligvis så
Vi laget jo masse testbilder, ikke sant? Jeg skjønte jo det at dette her kunne vi nok få til. Og jeg må si jeg er imponert over den CGI-en som er gjort faktisk i den filmen. Men som det med flamme og alt sånt, så er det klart, det skjer jo ting hver dag innenfor CGI. Altså, det er jo utrolig hva du kan få til. Men så lenge du har i utgangspunkt en slags røyk, eller i utgangspunktet flammer, så er det mye enklere å være der, ikke sant? Ja, ikke sant. Vi hadde jo røyk i alle disse scenene her. Ganske tett røyk å jobbe med det, og det gir jo også litt sånn klaustrofobisk følelse for skuespilleren, men så adderer vi da litt røyk, og så blåser vi ut, så vi hadde jo naturligvis mye støy også, for vi hadde noen sånne kanoner som blåste ut sånne plastbiter da, som skulle illudere aske. Ja, ikke sant. Fikk partikler i luften, og det også var addert litt, men det var sinnssykt mye plast som gikk med der, så vi måtte jo suge opp igjen alt det der greiene. Hvilke endringer har du sett i filmindustrien med digitaliseringen av produksjoner, og hvordan har det påvirket din arbeidsprosess? Altså digitalisering, jeg har jo skutt veldig mange av mine kinofilmer på digitalt format. Mm. Skjult ble vel vist i av deler av, altså det var noe filmmateriale i Vilmark, og skjult ble vi, altså den gangen du overførte det på filmruller, det var ditt. Men stort sett så synes jeg jo det formatet er bra på den måten at du kan, altså du tenker ikke så veldig mye over at kamera ruller, for å si det sånn da, det er fint, altså det du kan improvisere og ja. Samtidig så bygger vi opp filmen egentlig på samme måten så hvis du skyter på film, altså vi tegner jo veldig mye storyboard og tenker gjennom det, men så står du da plutselig friere, ikke sant, til å komme når du skal blokke ned alle scener, du kommer på en location som er dresset for det du skal, så må du tenke veldig kreativt i forhold til ikke sant? Plutselig så står alle skuespillerne, så må du forandre på ting, og det er klart, og det er fint å kunne trykke rekk litt oftere da. Ja, strømmetjenestene og alle de populariteten av tv-serier har jo blitt stort nå i det siste. Har det også påvirket prosessen din, eller er det... Altså, vi jobber jo nå med en tv-serie på manusstadiet da, eller altså, vi er jo ikke ute opp. Filmer. Så det er klart at alle tenker jo også i de termene og banene der, og det er mye bra med tv-serier, virkelig, altså. Og på samme tid så er jo, lager vi film for kinolæret. Det er helt uslåelig å sitte i en kinosal, full kinosal, og se filmen på læret med fantastisk lyd som du har jobbet så masse med, sånn plassert, og du ikke hører av det. Det er en helt fantastisk opplevelse. Ja. Det å sitte i stuen og innta en film, og du merker folk tar fram iPhone, det går på kjøkken, og det er samme hvor store flatskjerm og surround-anlegg, så er det noe med å holde oppmerksomheten oppe. Det blir noe annet, da, men jeg må si at jeg er veldig imponert over volumet, og en del av kvaliteten også. Det er veldig mye spennende og bra, og når folk ikke går på kino, så må jo streaming leverandørene ha innhold, så det er jo en viss anticipasjon. Og det store spørsmålet er, vil kinoen erobre tilbake igjen den posisjonen det hadde, og det tror vel er at den vil komme til å gjøre at den vil, men ting vil ikke bli eksakt som før. Jeg tror at når HBO Max går ut nå og skal slippe filmene samtidig, så er jo det klart et slag i ansikt på kinoene. Men jeg tror ikke det vil skje med norske filmer, for eksempel, og så videre. Men, så jeg vet ikke helt. Det blir veldig spennende å se slutten av neste år og par år fram. La vi håpe at kinoene er tilbake for fullt. Men du har snakket en del om det nå, om prosess. For jeg føler filmindustrien er veldig resultatorientert industri, der du får filmen ut på kino, folk går og ser den, og så er de
veldig rask på å si jeg likte den, eller jeg likte den ikke. Er du enig i det, at det er en mer resultatorientert industri? Ja, altså, det kan du si, at det er mange ting som står, som er under press, også dette her med regissør, autør, man, altså, det er jo mange som mener produsentene har for stor makt. Hva type filmer skal vi lage? Det er jo en pågående prosess i også i forhold til det som sitter på den store pengesekken, ikke sant? Mm. Hva filmer skal vi lage? Skal vi kvotere? Skal vi ikke kvotere? Hva type filmer skal vi ha? En sånn, og så skal vi ha to sånne. Publikum er viktig, ikke sant? Altså, når det blir oppsummert hvor mange nordmenn som har gått og sett norske filmer, så er det viktig for Norsk Filminstitutt for eksempel at det går å se disse filmene som koster så og så mange hundre millioner å lage. Sånn at det er en veldig fin balansegang. Man må ikke kaste barna ut med barnevattnet, som det heter, altså i den forstand at man må fortsatt ha muligheten til å lage filmer som er smale i den forstand at det ikke er tenkt som et stort sjangerfilm, i den forstand at du skal trekke 100-200.000 publikum, men at du fortsatt får ha disse her litt sånn små sære perlene av filmer da. Men problemet med en del av arthouse-filmerne som ikke funker, og det er jo en del av det også, det er at de står kanskje i enda større grad fram som misslykka filmer enn sjangerfilmen. Den misslykka sjangerfilmen vil alltid klare seg på en eller annen crazy måte med at den er underholdende og det og sånn, mm. og sånn. Altså det jeg prøver å si er at de må fortsatt ha modige filmskaper og fortelle historier som er utenom boksen da. For det ser at det blir mer og mer sånn publikums, altså hva er målgruppen, hva er liksom tydeligheten her, hvem skal vi selge den til? Og det er jo, synes jeg også er viktig å stille seg de spørsmålene der, men så det, du kjenner mer og mer på at du er i et stort marked da. Men du er et globalt marked, og det er jo kjempespennende, det er jo fantastisk når du har en film som bare ikke sant, blir vist worldwide, altså det er jo fantastisk spennende. Vi har lagt ut på Instagram, så følgerne våre kan sende inn spørsmål de har lyst til at vi skal stille deg. Og da har et spørsmål kommet, der er det en av følgerne våre som lurer på hvordan det var å håndtere to store produksjoner i 2019 med Astrup og Tunnel. Det gikk overraskende bra, men det var selvsagt, det var jo tøft, men jeg må si når jeg ser tilbake på det, så synes jeg det gikk utrolig fint, altså. Nok en gang takket være mine kompanjonger, Einar Loftesnes, Sjur Årtun, Pål Øye her, skulle jeg si, vi tre har jo gjort. Vi hadde jo Villmark 2, ikke sant, og vi begynte på Astrup, så tok veldig mange, det tok lang tid å få finansiert, men når vi begynte å skyte den, så altså Sjur, fotografen, liker også det her å være, ikke sant? Vi reiste opp til Jølste med en bil og et kamera, stoppet på veien hvis vi ser noe lysfenomen og natt, altså vi, ikke sant? Vi elsker jo det der, kanskje mer enn noe annet, å være liksom i elementer da, og når det var den vinteren, så kom det, la det seg is på Jølstravatnet også, som er veldig sjeldent. Og da reiste vi bare sporstreks opp og tok med oss en stand-in for den historien og kostymen og bygde det opp, så vi fikk liksom tatt de bilder før isen forsvant igjen. Og så der, vi filmet jo i over et helt år oppe i Jølster, ikke sant? Så stort sett når tunnelen braste, vi fikk finansiert den mens, eller vi fikk grønt lys på tunnelen, da var jo den for så vidt i klippen da, begynt i klippen, ikke sant? Ja. Og da satt jo andre og klippte det, men vi holdt på med tunnelen i et lite år, ikke sant? Fra vi fikk grønt lys til vi hadde premiere. Så innimellom, når vi var ferdig med tunnelen og rappet den, så gikk vi rett til klippen på Astrup. Da fikk vi en litt sånn groklipp på Astrup, og så klippte vi den mens en annen satt og klippte tunnelen. Og det hadde jo skjedd hele sommeren.
Og så når vi var låst Astrup, så gikk vi inn og tok finishen på tunnelen. Og kom akkurat i mål. Vi wrappet tunnelen. Vi hadde testvisning i Colosseum for nøyaktig på dagen i går, ett år tilbake. Shit. Så det tok fra vi liksom begynte å filme til vi hadde premiere første juledag. Det er en ganske kort periode, ikke sant? Vanligvis er det i hvert fall et år da, mellom opptak og premiere. Men vi hadde, Nordisk Film hadde bestemt seg for at dette skulle være en julefilm, en stor film, den skulle ha premiere første juledag. Og vi kom jo i midt i, dette her var jo før korona, og Star Wars, og det var Frost, og alle disse her store filmene. Ja. Så det var jo beintøft å komme inn første juledag med den filmen, men vi klarte oss bra og solgte nesten 230.000 billetter på den. Et litt morsomt spørsmål. Etter over 30 år med erfaring i industrien, er det en myte om yrket ditt som du kan avkrefte? At det er så veldig glamorøst, for eksempel. Ja. Det kan jo så vidt være. Altså, nei, men altså, filmyrket er jo naturligvis forlokken av mange grunner. Det tror jeg alle vil innrømme. Men altså, det er jo, altså, apropos det med at det er glamorøst, altså, det er jo beinhardt slit, og jeg tror at du må jo kjenne på talent ditt, og ikke gi opp, men du, altså stayer-evne er kanskje det viktigste, fordi det er så mange avslag, det er så mange problemer, men så er det også noen flotte oppturer innimellom som gjør at du har lyst til å fortsette videre, og hvis du i tillegg blir klappet litt på skuldra, altså det så er det en flott måte å få uttrykke seg på, ikke sant? Og der er det også mange som mener at hvorfor skulle du lage film? Er det business? Eller er du noe veldig viktig på hjertet? Det er jo noe som du alltid har hørt. Det skal det for så vidt være. Men jeg tror at energi og kreativitet har i seg mange ting som man ikke kan artikulere. Eller noen er jo veldig flinke å snakke om det, både høyt og lavt. Men man må bare stå på og så ikke gi opp. Og ha stereoen. Og jeg tror den balansegangen mellom det å utforske andre ting og tørre å gjøre, altså skrive litt, jobbe fram et uttrykk da, og ikke minst se veldig mye god film, jeg har det tro på, altså. At han må lære seg ape før han kan skape, var det vel noen som sa, men og naturligvis jo dårlig film er kanskje vel så viktig for å se hva han ikke har lyst til å lage eller ja. Ja, det er viktig det også. Men har du noen råd til aspirerende filmregissører som har lyst til å lage sine egne, regissere sine egne filmer? Ja, altså det å kunne ha et kamera og bruke et kamera og gå ut, om det, altså, det, jeg har jo gjort masse dokumentarfilm også, ikke sant? Altså, du blir kjent med folk, du blir kjent med historien. Altså, jeg tror det er viktig, altså, observere rundt seg. Hvis han går i en kunstutstilling, ser på svart-hvit fotografi, ser hvor folk, hva er det som er fascinerende med den handa der? Hvorfor, altså, hva er det som uttrykker sånn? Altså, han må være veldig nysgjerrig. Og hvis ikke han er så veldig nysgjerrig, så kan det være andre gode ting du har. Men jeg tror at han må ha en energi, han må være litt utålmodig og ha lyst til å gå ut og filme med et kamera. Og jeg tror at hvis du gjør det, og du lager en historie eller et eller annet, så skal jeg ganske raskt greie å finne ut, hvis du viser meg det du har laget eller klippt, kanskje med litt musikk, om altså, ja, hva retning du skal gå, og så videre. Nødvendigvis ikke at du har et talent eller talentløs, men jeg tror at det vil vær konkret, gå ut og film, klipp, skriv noe, få andre til å lese, vis det, kjenn på det at, jøss, dette var jo ingen som forstod noe av, eller dette var kjedelig, eller det var noe absurd her. Finne seg selv underveis da, ikke sant? Mm. Og ikke bare sitte og vente på at Hollywood skal ringe, i hvert fall, eller at han skal liksom
få lage kinofilm en gang. Altså det som sagt, jeg tror det er mest gøy å gjøre litt stort prosjekt når du har erfart en god del. Så når dere går på en sånn skole, altså jeg kjente dere har gratis utstyr, jeg satt jo der hver kveld, jeg klippte på noen rare odde ting og musikkvideo og alt mulig. Så han må ikke ligge på latsiden. Men det går også an å forberede seg grusomt, og så gjør jeg bare en liten, han bør ikke sitte og lage noe hele tiden. Men jeg har tro på det, og kjenne gleden av det da, kjent, altså det er jo et fint utgangspunkt. Lyst til å lage noe, hvorfor har du lyst til å lage det, og vise det ikke minst, altså hvis du, å lage en film som ingen ser, det må være noe av det mest trist som finnes det, ikke sant? Ja, det er jo litt derfor man lager film. Av og til så tenker du, det var bra at ikke flere så den filmen, men på samtidig, du lager jo noe for å vise det fram, for å berøre folk på et eller annet, enten latter, eller frykt, eller, ja. Ja. Hva eller hvem er dine største inspirasjonskilder som filmskaper? Ja, det er veldig mange, det må jeg si. Altså, det er alt fra store musikere, faktisk. Altså, musikk betyr veldig mye for meg, som har inspirert meg. Du kan si sånn at musikk har jo litt det samme uttrykk i seg. Det kan være rufset, det kan være rått, poetisk. Forfattere som skriver fantastisk poesi, inspirerende. Litteratur. Du kan nevne så mange navn, og naturligvis filmer som du ser, altså når du, ikke sant, tilbake til gamle Hollywood, Billy Wilder sine filmer, Stanley Kubrick, kjente regissører, så det er mange, mange ukjente, mye spennende film som søker hvor det er, altså all over så finnes det inspirasjon. Astrup inspirert meg. Når jeg vokste opp så jeg bildet hans. Det var jo ikke perfekt, men det hadde en kraft i seg, en farge og en del. Altså det speiler på en måte litt av hans karakter og så videre. Ja, han malte på dialekt, som han, ja, var en kink. Det er helt sånn. Riktig, malte på dialekt. Og var veldig uttryksfull, selv om det ikke var anatomisk alltid like perfekt, men så kunne han jo sannelig med å tegne det også. Sånn at, jeg tror at han skal la seg inspirere av veldig mange ting, og ikke bare filmer, altså, men for det handler, film handler jo om i hvert fall fiksjonsfilm, da, drama handler jo om å bli, å forstå litt bedre mennesker, da, karakterer, og det er jo alltid vanskelig, ikke sant, hvor skal du få det autentisk, og hvor du skal behandle skuespiller, jobbe med det, det er slett ikke lett det her. Du møter jo skuespiller som har det som et fag, ikke sant, som har studert skuespillerkunsten i alle år, så står du der, og så har du relativt begrenset, men du har peiling på hva film du vil ha, hva uttrykk, når er det for stort, når er det for lite, hva passer, sånn og sånn. Det å prøve å feile, det handler veldig mye om. Hvis du skulle gitt deg selv et råd i starten av din filmkarriere, hva ville det vært? Jo, jeg er ikke 100% sikker på det, men jeg tror faktisk at det jeg tenkte på da, det var tørr mer. Men der vil jeg legge til følgende, fordi altså, jeg har sagt nei til veldig mange ting også, og av og til så tenker jeg at jeg burde ikke bare, altså burde ikke bare si ja til alt. Fordi at du blir bare erfaringrikere og så videre, men jeg tror at for meg så det handler mye om at jeg har liksom ønsket å ha litt tid da, fordi at jeg liker å skrive også, selv om jeg synes det er veldig vanskelig, men jeg liker å skrive ned, ikke sant? Hvis du ikke kan lage en film, så er det i hvert fall deilig å kunne skrive et synopsis på 4-5 sider du ser for den filmen, sånn at det å ta seg litt, hva det heter, alene tid som filmskaper er også viktig. Derfor har jeg sagt en del, altså, ikke holdt helt store trøkk opp da, men nå har jeg fått gjort en del da, men å gjøre kortfilmer for eksempel, synes det var veldig nyttig for meg. Det var en slags filmskole, men husk, det var ikke filmskole når jeg begynte å lage film, den kom mye senere, så. Ja. Men tør, ikke være redd, for det å være redd for å dummes ut, eller være redd for noe, det er han jo, naturligvis, spesielt i den, når han er yngre og sånn, men det ville jeg sagt til meg selv, at ikke være redd nå, ikke gå med, ikke sant, ikke ha så forbannet mye angst.
Men så er det bra å ha litt angst også, ikke sant? Men generelt tørre. Men han må jo være ydmyk og ikke ukritisk til seg selv, at alt han gjør er kult. Ikke sant? Man må være ydmyk og så skjønne at dette her er mye mer komplisert enn som så. Det er ingen som bare har rett i alt, og da går du rett på fleisen, i hvert fall stort sett. Ja. Du snakket jo om at du nå i 2020 har fått muligheten til å utvikle nye prosjekter. Kan du snakke litt om hva du har holdt på med nå i dette året? Ja, altså vi Handmade Films in Norwegian Wood, som vi kaller oss. Vi er et lite selskap, og vi jobber med både flere regissører og flere prosjekt. Vi har ett prosjekt på gang om en mulig film om Edvard Grieg, som er en slags hybrid, eller litt à la Astrup, der vi i større grad jobber med biografisk fiksjon, hvis man kan kalle det, i disse her Atlantic Crossing-tidene. Den er bygd på biografien, altså på hans historie, da, men der vi i større grad lener oss mot et fiksjonsunivers. Og så har vi en TV-serie som jeg jobber med nå, sammen med flere andre, som heter A Norwegian Horror Kid, som baserer seg på å speile det norske folkeeventyr. Altså det mest kjente norske folkeeventyret blir som et prisme inn i en mer sånn samtid, da, der vi tar utgangspunkt i på en måte samtidshorror, da. Oh, stilig, stilig. Men der du kan lete og finne fram din Askeladd og dine troll, men det er ikke så tydelig som i eventyret. Så vi synes det er veldig spennende, og det er en antologiserie, da, så det er der vi tar for oss gutten som kappet med trollet, Tommeliten, Bukkene Bruse, altså 6 til 8 sånne kjente eventyr som du skal på en måte som skal speile altså våre horrorfilmer speiler seg i disse eventyrene, da. Som en vrangbilde, eller hva skal jeg kalle det, drengt, en liten tweaker versjon av det, på en måte. Så det er spennende. Og så holder jeg også på med en thriller som heter Ingen er så trygg i fare, foreløpig. Det er også et spennende prosjekt, som et mer sånn tett, mørkt, veldig mørkt drama om en forsvinning som blir en forsvinningssak, som blir en slags besettelse for mora til det barnet som er forsvunnet, da, og den prosessen det er for hun å være i, da, og hvor det leder hen, kan lede hen. Så det er nok av prosjekt, men det er jo slett ikke sikkert at han får landa alle disse her prosjektene her. Men Nei. det er jo ingenting som er spennende enn å begynne med et blankt ark, og så unnfange en idé, er jo på en måte kanskje det beste av alt. Ja. Når du begynner å jobbe med det, så skjønner du dine begrensninger, og du forstår hvor vanskelig det er. For å lage et godt manus, det å lage god film, det er komplisert, altså. Ja, det er vanskelig, vanskelig prosess. Heldigvis er han omgitt av veldig flinke folk, og ofte folk som er flinkere enn deg selv, og da går det som regel bra. Ja. Men jeg leste i et intervju med deg at etter Villmark 2 ble vist i Cannes, så ble du engasjert i et prosjekt som heter Underground. Hvordan er ståa på det prosjektet nå? Ja, det er et godt spørsmål. Det er jo artig med denne filmbransjen, som er så global. Det at filmene går rundt, og det blir vist på festivaler, og det blir vist på marked. Det som skjedde, var at der dukket opp en fyr som kom fra Hollywood, og han var på jakt etter en regissør til en film som var basert på et manus og en idé av Luc Besson. Jeg husker vi var i det første møtet om Astrup-filmen oppe i Jølster. Jeg bodde der oppe på hotellet. Så fikk jeg telefon fra Einar Loftesnes, og så sa han at vet du hva, det kom en fyr inn, og han så
liksom 5-10-15 minutter av klipp fra Villmark 2 og sa at han regissøren der, vi må få se den filmen her, for dette her tror jeg er rett mann til den filmen Underground, som Europa Corp og Luc Besson skulle lage sammen med selskapet som da de hadde etablert i Hollywood. Mm. Og jeg ble vekk tidlig om morgenen. Kan du reise ned til Paris og vise, kan du ta med en DCP av Villmark 2 ned? Eller var bare, nei, så jeg oppi, jeg kan det, nei, det blir for, kan ikke vi bare sende ned en DCP av ditt? Vi fikk i hvert fall endelig vise den her, Villmark 2 da, for Luc Besson og folket hans, og sjefene i studio borte i Amerika, og det gikk visst veldig bra. Og da ble jeg hyret inn og skrev kontrakt på en film, et manus som skrev av to amerikanere, med en grunnidé av Luc Besson. Så vi skulle lage den filmen, hadde masse møte i Paris, og reiste og scoutet og gjorde masse forberedelser, og vi fikk signert Sir Ben Kingsley i hovedrollen som antagonisten i filmen. Så det var... Da begynte det virkelig å bli spennende, men da hadde det også gått veldig lang tid, for dette her er et svært komplisert prosjekt der, å finne den rette casten er jo viktig, ikke sant? Mm. Flere grunner gjorde at det gikk ett år, og vi var nede i Budapest, og vi fant location, og vi reiste rundt, og dit og dat. Men så tok det litt tid, og så tok det faktisk akkurat så lang tid at denne her storfilmen til studio med altså Valerian, den kom ut, den gikk ikke så bra på kino som den burde, og da hadde skjedd ting borte i Amerika med studio, der filmer som det bommet på, det ble jeg rett og slett vi hadde det høres ut som en røvere historie, men det er det slett ikke, men det er morsomt, liksom. Vi hadde pakket koffertene og vi hadde det her er året vi ble opp, det skulle jeg si oppdaget jeg kan, men året etterpå så satt produsenten og planla alt. Vi skulle ned til Paris, vi skulle få det som vi ville, og dette her var kjempeflinke folk, altså virkelig, og folk du kunne stole på alt. Men når vi hadde pakket kofferten og satt klar, så fikk vi rett og slett beskjed om at økonomisk tilstand var sånn at jeg måtte legge den på vent. Mm. Og sakte men sikkert så krakelerte dette her imperiet, og derfor så ble filmen lagt på is, og der ligger han foreløpig. Mm. Ja. Så hva fikk vi ut av det? Men det er jo en sånn klassisk sånn reise du har det der, ikke sant? Du fikk møte disse her fantastiske folk, og vi jobbet med noen dyktige manusforfatter. Vi lærte masse underveis. Det er klart du bruker masse tid og energi når vi sitter og tegner storyboard på en film, og så blir det ikke noe galt, men la vi tro at vi lærer en del av gamet, så det er klart det var helt fantastisk, og litt skremmende selvsagt å se når Einar sendte, produsenten min sendte plakat fra Cannes som Europa Corp laget med Underground og etter en idé av Luc Besson med Ben Kingsley og Paul Øye, altså Så du er ikke høy i hatten, men jeg kjenner litt på den smerten å ikke få gjort den. Vi fant så masse kule ting der nede, og vi kastet alle tre, altså alle de tre signet opp, og så gikk det dessverre ikke. Mm. Om det blir en film engang, det vet jeg heller ikke per nå. Så nå er det fokuset helt borte vekk. Altså, nå ser vi oss rundt etter å få realisert andre ting selvsagt. Mm. Mm. Men hvordan var det å møte på det Hollywood-maskineriet, om man kan kalle det for det, i forhold til når du kun har, eller du har erfaring fra norske filmindustri? Hvordan var det liksom å se på hvordan de store produksjonsselskapene i Hollywood gjorde det i forhold til her i lille Norge da? Nei, det er klart når du kommer til Europa Corp i Paris, og du ganger Grieghallen med, i Bergen med 5-20, så er det et svært studio, og det er
det oser av filmpenger, og det sitter for, altså det, men franskmenn har jo en veldig fin auteur film, altså tradisjon, og der jeg har veldig respekt for regissøren som skapende, som kunstner, som det er toppen av isfjell, liksom. Så jeg ble jo veldig godt behandlet og godt tatt i vare, men du forstår jo det er et enormt spill i, altså økonomisk, altså det store pengesummer bak der. Ikke det at det var, vi var det på ingen måte det største prosjekt, men akkurat da så var liksom, Valerian en film til kanskje 1,5-6 milliard. Den skal ikke floppe på kino altså. Og sånn at du forstår jo at dette her er business, ikke sant? Det er ingen som legger penger på bord og signer det uten at de vil at dette her skal bli bra og at det skal bli sånn og sånn og sånn. Men på samme tid møtte vi fantastisk fine folk som har jobbet i fransk film i alle de år med den gode tradisjonen fransk man har for filmproduksjon. Superdyktige folk, og alt det flotte Luc Besson har laget, og vi fikk hils på han, han stod i et svært studio, bare med helt stille, det var blue screen, og det var nesten ingen der, altså, en skuespiller, han gikk og flyttet på en sånn 3D-kamera, og mente at det var ingen annen enn han som forstod hva som skjedde. Altså, det er en film som bygde opp gjennom CGI og 3D, og og Hollywood er jo Hollywood, det kjenner vi. Men, men nok en gang har vi fortsatt kontakt med disse her Hollywood-folkene som er veldig fine altså. Og, så kanskje gjør vi noe sammen med deg en annen gang, vi har i hvert fall god kontakt. Og da stiller vi et spørsmål som vi stiller til alle gjestene som vi har hatt på podcasten her, som et avsluttende spørsmål. Hva betyr film for deg? Det har betytt alt i, nesten alt for meg i 30 år, i den forstand at det er en del av livet og identiteten min også, ikke sant? Så jeg kjenner at de gangene jeg tenker at skulle jeg prøve noe annet innenfor kunstsjangen eller noe beslektet, så blir det vanskelig fordi at jeg har, det er blitt en viktig del av mitt liv, altså det å jobbe med filmfolk, det å klippe, det å miljøet, det å vise film på kino for et stort publikum, og det er en magi der som er vanskelig å bli helt dus med, men på samme tid også umulig å se for seg ikke vil, skal være der da. Nei, men tusen takk for at du ville komme på podcasten vår. Ja, tusen takk. Takk for at vi fikk komme da. Stå for utbytten. Jeg har truen. Takk skal du ha. Det var alt for denne gangen. Takk for at du så på. Husk å følge oss på Facebook, Instagram og YouTube og andre plasser der du hører på podcast.